Hjertelig velkommen. God jul. Ja, god jul. Ja. Prøv å finne en plass til tøyet. Det litt fullt der, men da... Legg den der. God jul. God jul. Oi, sant. Lave julekveld, for da blir... Jesus. Jesus. Og da ble Jesus født. Ja. Da lyste stjernen. Bra, hører dere koser dere. Hallo. Hallo, ta det litt med ro. Det flere gjester her. Det må jo være lov til å ha litt artig når man sitter og feirer jul på fattighuset for første gang, hæ? Jeg må jo si at dere ser jo veldig velstående ut. Ja, ikke sant? Ja. Vi millionære. Ja, eller vi var jo det. Helt til du tappte alle pengene våre i høst. Og bare plutselig, huset borte, bilen borte, millionene borte, og bare... Til og med julelysene var borte, men det var bare de perlene som hadde gått, så det gikk bra. Nei, men skal minktrusa mi, den har jeg fortsatt. Ja, han kemner, vet du. Jeg gikk jo ikke opp under skjørtet mitt. Dessverre, får han si. Så minken og musa intakt? Jeg skal bare få lov til å si at snart så kommer det ryskrem. Og det som finner mandelen, ja, han vinner en marsipangris. Herlig. Det skal bli gris. Kommer ni hit ofte? Ja, vi har vært her hver jul siden 2008. Hva hendte i 2008? Nei, at vi kom hit første gang. Ja. Vet du hva, jeg kommer ikke over at du svensk, altså. Mm. Fødde i Stockholm? Ja. Veldig morsomt egentlig, for jeg svensk selv. Du låter norsk? Mm. Jeg svensk. Å, mamma, han svensk. Å, så hyggelig. Jättetrevligt att träffa. Å, du svensk. Nej, hun norsk. Nej, hun jobbet på ett hotell i Gamla stan när jag var liten. Så hun var call girl. Faren min musiker, tror vi da. Ja, han ble unnfanget under en Rolling Stones-konsert. Så det ikke noe rart at Torbjørn musikalsk. Nei. Så det var ikke bare Stina som rullet den kvelden da. Ja, det noen som har funnet mandelen? Nei. Nei, da det bare å fortsette å spise. Mm. Elskling. Et første tecken på at lykken vender åter. Jeg fant den! Jeg fant den! Jeg fant den! Oh! Ah, gratulerer til den unge mannen her! Takk! Du tog min mandel! Nei, tog du hans mandel? Ge mig grisen! Jo, men hvis du tog hans mandel så må du gi tilbake grisen. Det min gris! Du tog min mandel! Det min gris! Jeg hatt det din gris! Det är inte min gräs! Det är min gräs! Ge mig den! Ge mig grisen, ditt svin! Min gris! Jag hade din gräs! Släpp! Nej! Inte ta gräs! Ge den till mig! Nej! Au! Mamma! Han slog mig! What? Jag likar inte marsipangräs oavsett.